Jeg er butikksjef i Drammen. Hvem kan jobbe i hestebutikk? Alle med basiskunnskap om hest kan jobbe i hestebutikk. Og bør man være god i matematikk? Vi har kalkulator og IT-system som tar seg av det. Bør man kunne mye om hestestyr? Nei, da, slett ikke. Men man må vite litt om basis, de basistingene til hest, hva et hodelag, grim og så videre. Men jo mer du vet, jo mindre trenger du opplæring i. Og så gjelder det å ha en egen interesse for de forskjellige tingene vi har i sortimentet. Kan du ikke så mye om for eksempel hestesko, så er det lurt å prøve å lære så mye som mulig av det vi har. Overtaler du kundene dine til kjøp? Nei, aldri. Det er veldig, veldig viktig at kunden ikke skal føle seg trua til å kjøpe produkter. Det som er vår viktigste oppgave, det er å finne ut av hva kunden har behov for. Og at vi kan opplyse om hva som fungerer i forhold til den behovsanalysen. Vi ønsker å ha et ekte forhold til kunden vår, som vi ønsker å få det tilbake igjen. I butikken når hun jobber? Enkelte produkter får vi lov til, eller har vi vareprøver på som vi får prøve. Men ikke alt. Nei. Har du tatt noen for å stjele? Ikke denne butikken. Men vi har hatt litt sånn liksom-tyveri som er regissert av senteret, uten at noen butikker visste om det. Da var det noen her inne som tok med seg den, eller prøvde å ta med seg den dyreste salen vår. Men hun ene som jobbet, hun catcha den. Hun skremte han! Hvordan kan dere alarmsikre varene deres? Det er hemmelig. Ikke prøv det. Det er straffbart å stjele. Har dere tyverialarm under kassen som man ser på film? Ja, det har vi. Og den har vi klart å trykke på feil en gang, og det var litt kjipt. Men da fikk vi faktisk sett at alarmsystemet funket, og det er jo litt viktig å vite. Kan vi få se lagret? Klart det! Hvordan finner dere frem på varene på lagret? Vi har systemet som gjør at vi finner det, og våre lagre, altså butikklagre, er jo veldig små lagre i forhold til hovedlagre. Det er jo gigantisk, det er jo IKEA. Så, welcome to our storage! Woo! Er det noe sånn system her, så du lett kan finne frem? Det er det. Vi har sko og støvler og alt skotilbehør er på ett sted. Vi har hjelm og sikkerhetsveste på et annet sted. Vi har stigbeller på et sted, playtime. Vi har pleie, bøtte og hundesenga, det er dekken. Alt har liksom sine steder, og så bytter vi litt ut for sesong. Hva må man gjøre hvis man må på do? Ja, må man så må man. Vi har toalett. Ta-ta! Ja. Så det er ikke noe problem. Og vi har kjøkken. Oi! Ta-ta! Så vi har dekorert med plakater, fordi det er så mange som står på utsiden og kikker rett inn. Det er litt kjedelig. Så da har vi dekorert vinduet vårt. Er det lov til å flørte med kundene? Absolutt ikke. Vi flørter oss ikke til salg. Det er viktig. Men godt humør! Ja, har du noen gang fått mannlige søkere der? Ja, jeg har fått noen, og jeg vil gjerne ha flere. Hvor tidlig må man opp fra sengen for å være klar på jobb? Det kommer an på hvor lang tid du bruker om morgenen. Trenger man en utdannelse for å jobbe i butikk? Nei, det er ikke et krav. Det som er faktisk aller viktigste, det er hvordan du er som person. At du har veldig lyst til å jobbe i butikk. At du er engasjert i det du skal selge. Og at du er veldig, veldig glad i å skape gode kunderelasjoner. Det er det aller viktigste. Da kommer du langt med det. Ja. Alt annet, det lærer man. Sånn som vareopplegg, varetelling, kassesystem, økonomi, alle mulige sånne ting, det lærer man underveis. Hvor gammel bør man være? Generelt sett så er det vel rundt 18 år.
Hva er det dyreste du har i butikken? Sal. Det er, den er faktisk borte på hesten, den aller dyreste, men sal er på en måte det som går høyest opp i pris. Hva er den største summen som har blitt betalt her i butikken? Det er hemmelig, men du kan få en veldig ok hest for det. Det fineste da? Kunden og kollegaene, og alle nyhetene. Handler du mye selv i butikken når du jobber her? Ja, det gjør jeg. Altså, som ansatt så får man jo man får en viss rabatt, og så synes jeg det er viktig at man er en god ambassadør for firmaene man jobber i. Så det gjør jeg absolutt. Men jeg handler i andre butikker også, da, for det er jo ting vi ikke har, og det, da går det til andre. Og det er viktig at vi informerer kundene våre hvis det er ting som vi ikke har, men som vi vet nabobutikken har, så er det viktig at vi hjelper hverandre der, da. Når er det hektisk på jobb? Stort sett på ettermiddag. Det kan være når som helst, og det er vanskelig å si når, men stort sett ettermiddag. Så det er viktig å passe på at butikken ser allerede ut. Hvordan må man gå kledd på jobb? Nøytralt. Ikke noe sånn ville mønster på t-skjortene. Ofte så har vi uniform, at vi har enten noe som vi kjøper her, eller at vi har uniformer som vi skal gå med. Er det lov med tyggis? Nei. Jeg har enda til gode å se noen som ikke slafser når de tygger tyggis, og det, så det er ikke ok. Går man i butikken hele dagen? Ja, det gjør man. Bortsett fra når man spiser lunsj. Da sitter man. Hva er det de beste jobbeskoene? Sko som passer føttene dine. Det er kjempeviktig. Men typ for meg da, joggesko som er ventilerende, som er masse støtdemping og en veldig, veldig god såle. Det er viktig. Kan man lyst til å gå på XXL løpelab og faktisk få et avtrykk av foten din. Venner på jobb? Ja! Både personal eller ansatte kollegaer, og kunder faktisk. Har alle som jobber her hest selv? Nei, det har de ikke, og det er heller ikke et krav. Hva må til for at butikken selger det? At de ansatte byr på seg selv. Det er det som selger aller, aller, aller mest. Utover det, så er det jo viktig at vi har de riktige produktene. Og produktkunnskapen til kundene. Det er det aller, aller viktigste. Hvor lenge har en kunde vært i butikken før? Jeg tror faktisk det er opp til et par, tre timer. Som de har surret rundt her. Det har blitt mye morsomt ut av det, da. Hva gjør man med sinte kunder, da? Da prøver vi å få de blid igjen. Har du hatt kjendiser som kunder før? Hvis du tenker typ eliterytter og Insta-profil og sånne ting, så ja, ha det! Men hvem hadde vært drømmekunden din? Det er en som har et ubegrenset budsjett og vet hva den skal ha. Neida. Men drømmen, vet du hva? De beste kundene er faktisk de som vi klarer å hjelpe. Og som kommer tilbake igjen og så sier de at, vet du hva? Dette var så sinnssykt bra hjelp. Det er drømmekunden uansett. De gode og gode. Har noen kommet hit med hesten sin? Nei, ikke enda. Men hvis noen har en liten mini, så vil vi gjerne besøke den. Men vi har hatt besøk av bleilam, ilder, minigris og masse nydelige hunder. Vi har vår egen hundeavdeling. Hvorfor har dere det i en hestebutikk? Fordi alle hestejenter trenger en stallhund. Ha praksis hos dere? Ja, det kan man. Både i regi av skole eller i regi av NAV. Hva er det dummeste en kan gjøre på jobb? Å ikke møte opp. Eller gjøre at andre føler seg dumme. Det fineste en kan gjøre på jobb da? Spre glede!
Thank you.